Vi har med oss et helt spesielt band i kveldens program. Vardruna er det nye prosjektet til Einar Selvik, eller Kviteravn. Han har foretatt en ganske lang reise musikalsk. Tidligere var han trommis i black metal-bandet Gorgoroth. Velkommen hit. Takk. Einar Kviteravn Selvik. Ja. Du slipper dette albumet i dag. Det har vært en lang vei, og det har tatt mange år å skape disse låtene. Og det er en ganske spesiell tilblivelsesprosess bak hver av dem. Dette må du fortelle om. Ja, i 2002 så begynte jeg vel å lefle med ideen om å gjøre dette. Og da, det var vel som et resultat av at jeg begynte å grave mer i sjamanisme og norrøn sjamanistisk tradisjon. Og det norrøne har alltid vært veldig viktig for meg. Mm. Så første innspillingene skjedde faktisk i begynnelsen av 2003. Ja. Og det du har gjort er å ta runealfabetet og rett og slett lage komposisjoner som er knyttet til enkelte av tegnene i runealfabetet. Mm. Hver enkelt rune er unik og inneholder unike symbolske verdier og krefter. Hvordan er det? Møter du fordommer når du forholder deg til norrøn visdom på denne måten? Ja, dessverre så henger det mange igjen som forbinder dette med nazistenes bruk av en del av disse symbolene. Og det er jo forferdelig trist, for det er jo og feil, for deres bruk av det. Det var veldig billig og veldig feil, og har ikke så mye med hverken opphavet å gjøre, eller det man burde gjøre. Da. Mm. Du skal få lov å vise oss dette. Vardruna skal spille. Mm. Til slutt i kveldsprogram. Takk så langt. Takk.